Hey, remember, this should stay peaceful. We can't go through the Drake without the mess. You'll have to scout the nearby apartments and take the information yourselves. Watch out though. Hvad er børn? Jeg tænkte, da jeg springer frem, og så går jeg herop, og så gjør du alt andre. For du kan dræbe, og jeg kan ikke dræbe. Var det ikke en safe i noget af det andre rummet? Ja, jeg ser ingen safe her. Fandt du en? Ja. Åja, da hadde jeg den andre. Jeg så ikke her, nei. Du, ikke dræbe han her, ikke dræbe han. Ikke dræbe han, bare la han leve, bare gjem deg. Jeg henger jo her og sjekker. Ja, ja, men de har funnet en på andre siden. Så flott. Nei, nei, hva følger du meg? Jeg vil at han skal leve. Kommer det? Ok, fuck it, han må dø. Sorry, jeg måtte. Ah, det går greit. Ah! Nei, jeg har granater over til deg. Nei. Åja, ok. Kanskje. Du hiver mitt bagge. Nei, de hever ned på den duden jeg prøver å skyde. Ja, men da hiver jeg hit til deg da. Kost deg. Jeg hiver ikke langt nok. Kost deg. Den sprang tilbake! Spring! Spring! Ja, kjente det så ut. Fuck you. Hva det gjorde? Du drepte han. Nei, han reiste seg igjen. Nei, det gjorde han heller ikke. Det var en annen inn. Jeg klarer ikke å drepe folk sånn. Da kommer en cloaker ut her snart. Skal ikke ut da? Ellers er han nede under ikke. Jeg tror de drepte han. Jeg tror de drepte han. Ja, jeg så ikke det. Ja. Så flinke de er. De bare chiller. Satans flashbang. Satans frame drop ned rekorden med fraps. Sick nets on. Faen. Sick nets. Is that net? Is that net? Sånn da! Mister... Er jeg nett? Ja. Han nå! Slutt! Stakka folk! Hva er det gjort for å fortjene å bli skamslått? De skaudet meg! Med paintball, det ødelige t-skjort og sånn. Det sto at vi hadde drept alle, men det sto en øyne her inne. Ble jo ofte så utenfor øyne. Ja. Go!
Nei, penger. Vi skal ha penger, vi. Amen. Du får ikke noe bein. Ikke faen. Jeg sitter jo bare der og griner. Kjøpte du Aced Pilot? Nope. Ja, faen, da kommer på høyre siden da. Ja. Jo, den vil. Nei, den vil vi heller ikke. Nei, jo, da er det sånn. Du kan ikke skyde ned, da tror jeg. Nei. De sier, han sier Bane sier alltid at han flyr så nærme, at han gjør damage på han. Åja, han flyr ikke noe nimmere, hvis ikke. Klokka. Han flyr litt nærmere bakken, for å si det sånn. Ah, I see. Så det gir jo null mening, men det er bare sånn livet. Ja, ja, det er jo Bane hvis nærmere. Ja. Men det kommer jo egentlig på høyre siden, så hvorfor legger vi det her? Det kommer ikke der! Det er venstre. Ja, men han kan komme der. Nei. Jo. Han er en dum fuck. Bare så. Bare så da. Bare så da. Bare en tom lutt da. Jeg traff. Er du stolt av meg? Ja, ja, ja. Jeg drepte en klokk. Han sent den. Nei, din satan skillstiller! OSR, skyd han, skyd han, så jeg kan killstiller. Kom an, skyd han. Skyd han heavy igjen. Skyd han! Jeg må komme nimmer. Skyd... ikke du. Unnskyld, jeg vil ha killen, kjenner du. Jeg vil ha killen. Skyd et skudd, good one. Nei, jeg venter på en andre. Jo, men så kan jeg prøve å spraye han. Han har ikke lov til å killstiller igjen. Nei, nei, men ok. Bare skyd et skudd, but... nei, glem det. Haha, jeg drepte den. Han var jo der, skjønner. Ja, tenkte jeg taste han da. Nei, jeg reloader. Sånn. Nei. Lever du? Ja. Jeg går. EI! Lever du? Nei. Ah, thanks. Er det folk? Ah, han kom ikke der altså. Helvete. Rett spør. Ja, men han kom ikke der du hever, så altså, fuck you. Men han kom på høyre siden. Ja, men han kom ikke der du hever. Nei, men jeg var nimmer. Det er ikke godt nok. Jo. Kom på laget. Nei, du, hva faen er det ikke? Ja. Hei. Sa du? Du bare døde. Ja, men jeg kom på laget, Fred. Ja, men du dør jo. Ja, ja, men det er fint at jeg ikke kom på laget. Fann i helvete! Klør så ekstremt i nasen at det skulle ikke holde opp. Klør jeg kan vibrator og stappe opp. Det er ikke sant. Nei, jeg sa du må kjøpe deg. Jeg hadde ikke ventet du hadde det. That's 5, that's 6, that's 7. Oh, han bare hopper over, sier han. Ting skjer. 11 bags. Jeg leder til en cloak, og så fant jeg en pakke. Ja. Trist greie. Mhm.
All I Want for Christmas is John. Okay. Mm-hmm. Som er kammeratbrød og sådan. Værsgo. Tusind tak. Så kvæs til dig. Kan du? Der er... dybberen. Han folke. Åh ja, Hector. Ikke den heter. Øh, han er kjekk. Han veier 24 Hector kilo. Hector gram, ikke jeg egentlig, men... Åh, fy faen.